Puben i Årdal er full fra klokka 10 om formiddagen. For nervene tar nesten overhånd før årets viktigste og siste kamp. Jeg merker jo nesten ikke å sove. Etter alt det i fjerde divisjon, det blir for jævlig. Det handler om opprykk til tredje divisjon, og rundt 1000 årdøler tar turen til Sogndal. For å møte Fjøra, som er A-poeng på toppen av tabellen. Nei, det er helt rått, altså. Det er nesten så det blir litt rått når du ser alle stykker turen. Forrige sesong glapp opprykket på målstreken. Fy faen, for å si, hvis du kan si det på TV. Ja. Så, nei, det var jævlig. På Årdal får det tøft på Fosshaugane campus. Malvin Gjerde sender vertene i føringen. Og med 1-0 til pause styrer Fjøra mot tredje divisjon. Faen nå! Uavgjort holder for gjestene som har bedre målforskjell. Og med ett kvarter igjen får Årdals superspiss Truls Hovland sin første mulighet. Ja! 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 Fjøra er farlige på tampen. Men Årdal holder unna og kan endelig feire opprykk. Så aldri avskriv. Truls Hovland. Jeg har sagt det hele tiden. Selv om vi skår litt lite mål av til. Få ball, så er det avgjort. Champions League eller Champions League, det er ikke nøye. Glem det. Dette, ja. Så er fotball. Sist du skal gjøre før du dør, så vet du skal døde. Det er en fotballkamp. Så kan du legge deg ned og døde. Ja, vi gratulerer Årdal og Mort Bransdal, Ole Gullar Hundri, med opprykket. Og så vil jeg